jeg skal ikke ned. Jeg ferdig, og da kommer det to menn som tar meg i hver sin arm. Så drar de lua ned foran ansiktet mitt, og så sier de, lukk øya, dette går bra, vi skal få deg ned. Han sa det, jeg tenker han første som faller. Dette det jeg ønsket meg. Å oh, nei! Å, det var ikke forventet. I vinterferien i fjor, så sier Bianca på 6 år at hun synes det litt synd at bestemor ikke med og står på ski. Så sier jeg at bestemor tør ikke, bestemor kan jo ikke. Så sier Bianca på 6 at men bestemor, da må du jo bare øve. Ja, det har hun jo helt rett i. Du skal starte på flatt mark. Ja, det høres veldig greit ut. Ja. Sånn ja, da er det på. Og nå skal vi forsiktig skli bortover på en ski. Mens du tenker på den posisjonen. Drømmen, det å vise jentene at jeg faktisk klarer å stå ned en bakke. Og reise på vinterferien til Norefjell neste år. Og være med disse jentene i bakken. En eller annen gang før jeg blir 50, så må jeg jo kunne få til dette her. Nå skal vi ta heisen opp. Ja. Ohoi! Kom på. Tror du det er verre av? Det blir sikkert elegant. Så den kjenner jeg litt i at jeg gruer meg litt til. Jeg redd for ikke ha kontroll, og så vet jeg ikke om det sitter i en sånn flauhet over å ramle. Og lag så stor flod som mulig. Nå, hvordan synes du gikk i dag? Det er kjempegøy. Dette var jo en behagelig bakke. Ja. Ja. Var det så forventet, eller har det... Jeg trodde jeg skulle slite litt mer, for å være helt ærlig. Ja. Ja, det var kjempegøy. Det var moro. Nå skal vi opp og prøve koppheisen. Oi! Den her synes jeg faktisk helt ok. Jeg føler at jeg mestrer denne. Fra ikke kunne ha på seg ski på beina i det hele tatt, til å liksom nå i dag føle at jeg klarer å stå ned bakken. Jeg kan stå ned hele bakken uten hjelp. Jeg veldig fornøyd. Jeg har stått på slalom en gang i mitt liv. Da var jeg 16 år på Hemsedal. Satt med denne heisen opp og fikk helt panikk. Går av heisen og sett meg ned og begynner å grine og nekter og dra ned igjen. Jeg skal ikke ned, jeg ferdig. Og da kommer det to mannfolk som drar lua mi ned over øya mine, tar meg i hver sin arm, og så står de med meg ned bakken. Det min sånn alpinkarriere. Ja. Spent. Veldig spent. Ikke bare litt, veldig. Sett deg ned, så setter du deg litt grann til høyre. Litt ifra, og så plogsving. Var det vanskelig å reise seg? Eller var det skummelt å reise seg? Skummelt å reise seg? Ja. Ja, men det klarer jeg etter hvert. Da har du len deg bakover, sett deg ned sånn. Sånn ja. Og så reiser du deg opp. Og så i posisjon. Sånn ja. Og så svinger du mot meg. Hva? Hva? Jeg klarer ikke å stoppe! Ja. Ja. Fullt kontroll. Ja. Ikke bakover på skia, forover på skia, forover på skia. Og neste sving. Og bare kjør videre, bare kjør videre. Kjør videre, du har god kontroll. Den var litt artig. Dette blir jo da min andre tur alene i en alpinbakke. Da er jeg liksom 49 år, det er på tide kanskje. Jeg tror ikke jeg er så håpløs som jeg har trodd. Selv om jeg er litt ustø innimellom. Jeg er stolt. Yes! Jeg lever! Det er en mestringsfølelse. En veldig god følelse. Det er siste dag i dag, og jeg vil gjerne gi deg en liten utfordring. Det med hockeystopp. Etter at du har vært på Storebakken, så er ikke det så veldig skremmende. Nei, det er sant. Ok, dette her blir spennende. Ah! Da var hockeystoppet sitt etter, tenker jeg. Det kan jo ikke bli mer enn det der. Nei, det har vært en fantastisk reise, og jeg gleder meg til å reise på vinterferie. Stå på ski med Bianca, Andrea og Selina, liksom. Jeg gleder meg kjempemasse å vise at liksom bestemor kan hun nå. Sånn, ja. Jeg er egentlig litt sånn imponert over meg selv, hvis det er lov å si det.